Vi
inn her nå med rett og slett da. Hører noen som sliter litt med den myke sanden her I de bratte bakken I skjeden. Det får vi se på. Thank you.
Got it.
ikke vente, det var helt på kanten. Da vi leder mot Bakkerud.
Thank you.
Thank you.
Vi får over på oss.
klare. Den kommer ikke Jørgen Pølsen til å klare uansett. Skal vi se om han velger å hoppe eller kjøre ved siden av. Oh,
Thank you.
Kjør! Det er poeng.